Velkommen til Bydel Gamle Oslo og vårt bydelshus. Et av de viktigste grunnene til å lage bydelshus, det har med at brukerne våre, og de mest utsatte brukerne våre, har fått behov for helhetlig tjeneste. Da må vi legge til rette slik at vi samhandler på en helt annen måte fra ulike tjenester rundt brukeren. Resepsjonen er det første som møter deg i bydelshuset. Her jobber vi alle etter samme visjon med sammen om løsninger og en vei inn i bydelshuset. I resepsjonen er det også 22 samtalerom. Samtalerommene blir brukt av saksbehandlere fra NAV og fra bydelen i møte med innbyggerne. 18 av rommene er utformet i henhold til NAV sine sikkerhetskrav, med blant annet en og flere rømningsveier. Møtesenteret brukes til både interne og eksterne møter. Her har vi 8 møterom i forskjellige størrelser og oppsett. 4 av rommene kan slås sammen til større møterom. Du er nå i arbeidskaféen. Her er det, hva si, møtes vi både ledere, tillitsvalgte, ansatte flere ganger om dagen. Og her kan vi avklare veldig mye av det vi har behov for. Vi har merket en stor endring etter vi flyttet inn i bydelshuset. Vi blir kjent på tvers, vi møtes på tvers. Vi får til unngår mye møter som ikke gir verdi for noen. Og slik at brukeren får bedre tjeneste. Det som er ekstra morsomt, det er at de aller fleste, ca. 80%, er fornøyd eller veldig fornøyd med bydelshuset vårt. Brukerne er fornøyd. Vi finner hverandre lettere, og vi har fått et helt annet samhold i organisasjonen vår. Så dette har vært utrolig bra for både ansatte, ledere og brukere, og for politikken.